og hjertelig velkommen til en ny video. Velkommen til en ny video. Det var bra bergensk. Nei, faen, det var det ikke. I dag så skal jeg faktisk ha en IBH, fordi IBH. Ja, en litt annen IBH, fordi jeg har kjøpt veldig mye på IBH det siste. Og jeg viser det, så let's go. Ok, vi bare starter fordi at jeg hater sånn å være når jeg bare prater og bare prater og bare... Vi bare kjører i gang. Det er en del jeg har foran meg, så da bryr jeg å be og kjøre på det. Den første tingen jeg skal vise har dere sett før. Jeg kan linke videoen under, der jeg tester den ut, men her er Carbonated Bubble Clay Moss, og det her fant jeg bare en fake versjon, og det var derfor den ikke fungerte, så helt som den skulle. Men det er, at det egentlig er en ansiktsmaske, som lukter godt. Den ser sånn ut. Dette er en fake versjon, som sagt, så denne bobla ikke like mye du skulle. Så, anbefaler å sjekke ut om den er fake eller ikke, for å si det sånn. Og så har jeg faktisk noe som er utrolig smart, og noe som jeg bare... Nå er jeg stolt av meg selv som har faktisk kjøpt det her. Dette er en passport case roller. Vi ser på hvordan den er ut, og her kan man passe til den i, eller bilder, eller sånne ting. Står det passport, og den er rosa, og... Ja, plutselig vil denne her gette mye, og altså, faen, det er rosa, hva da? Kjempebra sånn her kvalitet. Jeg har ikke prøvd den på passet mitt, så jeg vet ikke om den passer, men alle passer er vel like størrelse, så jeg bare... Ja, og så har jeg den her, ja, what the hell is this? Ok, det her er en sticker til PC-en min. Bare at stickeren er på PC-en min nå, og jeg har et veksel over som jeg ikke får av, så jeg får ikke visst det. Men hvis dere følger meg på Instagram, så har dere sett det fra en sånn lyspære, og så er det Apple-merket inni lyspæra. Så er det veldig kult, og den koster vel kanskje 1-2 kroner eller noe. Og apropos det, så kan jeg vise vekselet jeg har på PC-en nå. Siden jeg ikke får det av, så må jeg vise hele PC-en. Men den er rosa, så er den sånn glinserosa med sånn glitter i. Og så er den bare sånn. Og så når man skruer på PC-en, så... Synes Apple-merket gjennom, jeg vet ikke hvor godt man ser det nå, men Apple-merket synes gjennom, og den er bare sånn veldig beskyttende og fin. Det følte også med sånn her til tastaturet, bare sånn plastikk til å ha på tastaturet. Men den her er jo til amerikansk Apple, eller Apple PC, og jeg har jo norsk tastatur, så den passer ikke. Det var litt krise. Neste ting jeg kan vise, det er faktisk noe som jeg bare kjøpte fordi venninna med Elin bare... Ja, jeg kjøpte det på eBay, og det funket dritbra. Og det her er... Det her er bare en liten del. Det her er sånn... Sånn her, så hvitene tennene. Og så følte det med to tannbleikninger, og jeg prøvde en gang, og jeg var ikke sånn... Kjempefan, for det smakte alt for mye tannkrem, og det var liksom... Jeg kan like denne, men jeg anbefaler den ikke for at den... Nei, jeg synes ikke den funket, men denne her er bare kjempegøy i seg selv, og bare blender folk med, og bare... Og en utrolig kjekk ting jeg kjøpte, som jeg ikke angrer på et sekund, er enda en sånn her. Dette er rett og slett en klister-BH. Det er klister bak, så er det sånn ekkelt stoff foran som jeg får sånn grøsninger å ta på. Men de her setter du egentlig bare rett og slett på puppa, og så kan du gå med stroppløse ting og med stropper, og så ser jeg bare smashing ut. Jeg likte ikke de her fra eBay så godt som den jeg kjøpte fra før, som jeg kjøpte på Lindex eller noe sånt. Men det er liksom samme greia, bare at det her er veldig sånn kuttet av her, så det blir veldig sånn merke her. Den andre gisen og sakte ned. Forklarer jeg rev nå? Det gjør jeg som alltid, så forklarer jeg rev. Men ja, jeg forklarer rev, og så får det gå, men... Men jeg er veldig fornøyd, og den koster jo, jeg vet ikke, 5 kroner, så var jeg jo litt sånn... No big deal. Så kan vi gå over til litt sånn smykker og sånn, så kan vi gå over til sminke etterpå. Jeg vet ikke om jeg har vist akkurat denne piercingen før. Jeg tror ikke jeg har vist den i en video før. Det kan hende, men samme av det. Dette er i hvert fall en veldig fin piercing som jeg kjøpte meg for flere måneder siden. Den er liksom gull, og så har den sånn vanlig hvit diamant inne. Det er en slags solstjerne. Dritpen hvertfall. Det jeg ikke liker med den her er at den henger litt mye. Fordi de piercingene jeg har fra før er mye kortere i stangen. Men jeg liker den fortsatt veldig godt. Men, en ting jeg ikke liker igjen, er at de her nede, de stikker rett ned i magen. Så egentlig så liker jeg den ikke, jeg liker den bare for bilder og sånt. Og så har jeg kjøpt meg et par choker. Nei, det var sjokk. Det første her, da er liksom først en choker, og så kommer det et smykke med en sånn trekant diamant. Hahaha!
Ser dere en dritt? Ser dere noe nå? Ja, det ser sånn ut i hvert fall. Så den ser bare sånn her ut. Den har sånn kjempefin sånn diamant, som jeg synes er veldig fin. Og den jokeren her er veldig sånn annerledes og bølgete. Men det jeg ikke liker er at, som dere kanskje ser, det smykket her er veldig plastikk. Så det er veldig sånn, og det smykket på smykket er veldig plastikk i tillegg, så det er ikke tungt, så det henger ikke sånn. Det liksom bare henger sånn. Bare er sånn. Så jeg liker ikke det her sånn kjempegodt, men koster jeg fortsatt 5 kroner, så det er jo fortsatt ingenting, men det er de skuffene jeg hadde gledet meg, selvfølgelig. Så kjøpte jeg meg en tjukk choker som ser sånn her ut. Den skal jo liksom være en tjukk sånn. Ja, det ser bare ikke bra ut, ok. Men jeg synes den her var litt for tjukk. Egentlig, litt for tjukk. Den kunne vært liksom en mellomting. Men jeg kommer sikkert til å bruke den til noen ting, og jeg synes den er veldig classy. Men edgy. Neste choker jeg kjøpte er en sånn longen. Da har jeg bare en sånn longen med sånn her, som man bare skal ta der, og så rundt der, og så rundt der, og så rundt der. Og så ser det kult ut. Jeg har ikke fått det til å se kult ut enda, men den tiden kommer vel en gang. Jeg håper det, ellers så kommer jeg bare til å sitte her og drite meg på den igjen. Ja, samme det. Jeg synes i hvert fall den er veldig bra kvalitet. Og så hadde den ryket nå, det hadde vært så kult å få den opp i film. Så jeg liker den her ok, men jeg har jo som sagt ikke fått brukt den så mye, så nå kan vi gå over til sminke og litt sånn der. Det er det beste. Ok, det første jeg har er noe til å ha sminka i. Nå har jeg ikke mye i den da, men det er kanskje en liten beholder til å ha leppestifter og produkter og sånne i. Den her pleier jeg å ha i skuffen min, ja. Ja, det er derfor jeg bare har den sånn her nå, og lager veldig mye lyd. Men jeg synes den er helt grei. Den er helt perfekt i mitt bruk. Jeg trenger ikke noe ekstra bra på det. Den er helt sånn. Så ja, jeg vet ikke hvor mye den koster, men jeg linker alle produktene under, og så ja, jeg er veldig fornøyd. Den ser veldig bra ut, og den holder sminka på plass, holdt jeg på å si. Hørte ut som det var en primer, men det er det ikke. Men altså, ny fatt derfra. Og så for en stund tilbake så kjøpte jeg meg en LA Girl Pro Conceal High Definition ting. Jeg vet ikke om det her er en ekte. Den her var jo fordi medium beige, og jeg hadde tenkt å bruke den her til å konturere, men som dere kanskje ser, så er det så å si samme hudfarge som meg. Den er ganske lik min hudfarge. Så som dere ser, jeg vet ikke om dere ser det, men så funker det veldig dårlig som en konturfarge. Men jeg er veldig fornøyd. Den dekker veldig bra, og det creaser seg ikke sånn kjempe mye, men den er jo ganske tung av seg. Men jeg synes den funker veldig bra til å få dekke over ting, men ikke under øynene, for der er den litt på mørk. Og så er det så mange som har spurt om akkurat det her. Fordi etter hver video så har jeg pleid å ha den her bak i der. Og det her er faktisk Kylie Cosmetics Liquid Lip Kit ting. Matte Lip Kit ting. Jeg tror ikke den her er ekte. Jeg vet man kan få tak i mye ekte på eBay, men jeg tror veldig usannsynlig. Nei, det er veldig usannsynlig at den her er ekte, i og med hva jeg har betalt for det sånn. Men det står akkurat det samme på pakningen. De er akkurat like høye som de originale, men liksom, I'm not sure. Men pakningen er clean like. Jeg eier ingen ekte, men ja. Og så oppi så har den samme sånn her, at den deler seg. En lip liner, som ser helt clean like ut som det de gjør. Og så er det et lip kit. Men greia er at Tora sa, tror jeg, at hvis den her delte seg opp, nå har den liksom delt seg oppi her i forskjellige lag av farger. Og hvis den gjorde det, så var den fake. Så ja, jeg tror nok ikke den her er ekte. Selv om den lukter sånn som de fleste sier at den pleier å skal lukte, liksom. Og den er ganske lik farge. Nei, jeg tror ikke de her er ekte, men fargene er kjempefine. Og lip liner er ekstremt myk. Det er de sortsene der. Så jeg er veldig fornøyd, men jeg skulle egentlig bare ha det for å ha pakningen. Ikke for å bruke det, for jeg har ikke brukt den da. Jeg tror jeg kan få bruke for den lip liner her veldig mye, for den var en veldig fin farge. Det er egentlig ganske sjukt hvordan folk kan kopiere ting så bra. Så kjøpte jeg et 4-pack-set med sminkeposter til øynene. Og jeg tror ikke det her, eller jeg vet ikke, det her er ikke sånn veldig sånn. Det er sånn rosegul, dritfin farge. Kvaliteten ser ræva ut egentlig. Det er veldig lite hår på børsen, og så er det veldig sånn. De er liksom dritstygge da. Men jeg tror det her er sånn kopiering av, skal jeg si, metal-greiene fra Real Techniques. Men jeg synes de her er veldig fine til å pynte med da. Så hvis ikke de funker, så kan jeg i hvert fall pynte med dem. Så jeg har ikke prøvd det her, men de ser jo ikke så veldig lovende ut, men så kjøpte jeg en pakke med disse, alle, hva heter det? Det der gold metal-greiene som man hermer etter fra Real Techniques. Og de her børsene er liksom de er så fine, og de er så pene, bare sei, de er dritfine å se på. Dette er ikke den jeg kjøpte med, for den her har jeg vist før, men jeg ga bort den nye jeg fikk med den til
søstra til kjæresten min. Men den her har jeg jo prøvd dritlenge nå. Jeg tror jeg har hatt den her, hvor lenge jeg har hatt den her da, i flere måneder. Jeg elsker den. Kvaliteten på selve plastikkbørsteholderen er dritdårlig. Den har ikke faktisk ødelagt den enda, men kosten er dritbra, presis og veldig bra å bruke. Og den her er en sånn man kan bruke til under her, til highlight. Her er foundation kanskje, jeg vet ikke. Og den ser veldig bra ut, jeg har ikke prøvd den her, for jeg fikk det for noen dager siden. Den er kjempefin, det er så pen å se på alle sammen. Så er det den her, som er en sånn, vanskelig som en sånn trekantforma, som er sånn, jeg kan sikkert bruke noen concealer her igjen, og sånn, contour, så bare masse greier, jeg vet ikke. Så er det den her store pudderbørsten, som er så myk. Og den her har jeg prøvd, jeg er veldig fornøyd. Den er bare veldig fint å bare pudre forsiktig over. Så er det tre øyenskyggeposter som jeg ikke har prøvd, for jeg ville vente til denne videoen, ikke sant, så alt var rent og sånn. Men det er hvertfall en sånn kjempesvær og fluffy, nesten blending-kost. Det er veldig vanskelig å vise denne her. Så er det en som er litt mindre og mer precis. Så ikke gå inn og putte i globalen og litt sånn, eller concealer. Så er det denne her som er til eyeliner eller øynbryn eller nedre vippekant. Så skrå. Man bruker til øynbryn og sånn. Så jeg er veldig, veldig, veldig fornøyd med de her, hvertfall. Jeg vet at de er veldig bra, for det er veldig mange som er fornøyd med dem. Ja, de er kjempepene å se på. Så jeg gleder meg veldig mye til å prøve alle sammen. Dette var egentlig denne hallen. Ja, det var alt. Jeg kommer jo selvfølgelig til å fortsette å kjøpe ting på eBay. Fordi eBay er på en måte en utenlandsk Finn. Hvis dere vet hva finn.no. Så håper jeg at dere likte denne videoen, og håper dere liker en tommel opp. Hvis dere likte den, selvfølgelig. Det er litt teit å gi en tommel opp hvis ikke dere likte den. Vi snakkes i min neste video. Ha det bra! Thank you.